kosebamse, det et monster I nusselig forkledning. Jeg tror kanskje pelsen henger over linsa. Kanskje må klippe skjegget litt. Du ikke elsket. Det maten du skaffer som elsket. Når katta kommer løpende mot deg og gnir seg mot beinet ditt, så det for å markere revir. Du omtrent så viktig I denne verden som lyktestolper og rutemøbler. Når katta kommer trekkende med en daumus, så det ikke en tillitserklæring. Det fordi den anser deg som en så tilbakestående jeger at du trenger hjelp. Katter dreper småfugl og faktisk et alvorlig faunaproblem I verden. Det alt for mange av dem, og egentlig burde vi kvitte oss med de fleste av dem. Mener du da at Astrid bør skytes?